ønsker vi velkommen til Svalbard. Av sikkerhetsmessige hensyn vil dere bli sittende med sikkerhetsbelte fastspent. Hold stoldrikk om bord i loddrett posisjon. Midtgang og nødutgang fri foran bagasjeinntil. Skiltet med sikkerhetsbelte er slukket. Du kan nå skru på din mobiltelefon. Vi ber deg åpne bagasjehyllen forsiktig, slik at ingen bagasje faller ut. Og ta gjerne en sjekk oppe i bagasjehyllen og i sete- og setelommen, så du ikke glemmer igjen noe ombord. Vi takker så mye for at du flyr med oss i SAS, Starlines og på vegne av Hurtigruta. Det var hyggelig å ha deg ombord i dag, og vi ønsker dere en riktig så spennende tur med Hurtigruta. Takk for nå, og ha en fortsatt hyggelig dag. Ladies and gentlemen, for safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back and table upright. The island emergency exits free of cabin baggage until the fastened seatbelt sign has been switched off. You may now turn on your mobile phones. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We would like to thank you for flying with SAS Starlines and Hurtigruta. We look forward to seeing you on board again soon. Thank you and goodbye.